dann muss der hurt. Ja, jeg kan egentlig bare rindre at vi vant i sted, ja. Det er alle andre games, det er bare talker, bare talker. Nei, 30 grader. Skjellet der, så er det noen som har bygget seg opp. Helst unngå tiltet som om det skulle vært pesten. Ja, vi må ned her uansett. Dr. Jones, som i Aqua-sangen. Trenger hjelp! Ja, er det noen som har plukket opp noen skjold hos det, eller? Ja, jeg må bare få av det kittet her, jeg. Ja, men jeg tror det ligger flere og lenger opp her.
Her er det grønn hagledød. Og her er det en grønn hagle. Ja. Ja, men det var jævla bra det, Emil. Jeg tror kanskje det folk oppe på toppen her også. Her er det bandasje. Ja, jeg tar faktisk dit. Jeg har ikke noe faen til å heale med. Tilfelle shit hits the fan. Er vi innenfor her? Ja, det er jo faen meg. Da skal jeg bygge meg opp her. Opp på Dusty Depot. Ja, han er oppe på Dusty Depot. Det er noen som driver og pusher lenger her også. Takk for det. Du drar opp mot deg. Raketten min, da. Faen, han er flink til å skyte den raketten, da. Noen som har flere raketter på seg. Han sitter på rampa nede ved muren der. Ja. Nice. Oh, sweetness. Vi må flytte oss snart, gutta. Jeg naila han, jeg. Emil, har du den jump padden? Legg den ut et eller annet sted her. Fort!
Oi. Her det noen som har slåss. Han ikke innenfor, faen av. Jeg har bandasjer. Showet jeg ikke. Hæ? Jeg har ikke noe skjold. Hvor er Emil ennå? Ja, vi må flytte oss igjen straks. Det eneste jeg kan tilby deg, Emil, det er bandasjer. Her. To igjen. Åtte kills vi hadde, 15 til sammen, boys.